Som allerede nevnt, så er vi avhengig av mer fornybar energi for å nå de tøffe målene om utslippskutt. Men slik utbygging er ikke problemfri. Det er den norske debatten om vindkraft et godt eksempel på. Og hvordan kan vi da få nok grønn energi, uten at det går på bekostning av natur og demokrati? Det vil min kollega Jarand Hole fra energi- og konsesjonsavdelingen se litt nærmere på. Han står klar med panelet sitt. Vær så god, Jarand. Tusen takk. Ok, folkens. Vi skal runde av denne sendingen her med å gå inn på et tema som i hvert fall jeg tenker er noe av det mest interessante som går an å diskutere. Punktum. For det er jo sånn at vi fremdeles bruker mye fossil energi i Norge. Vi bruker bensin, diesel, bruker ganske mye gass, og vi bruker faktisk også kull. Og så står vi der at i løpet av de neste 8 årene så skal vi ha kuttet over halvparten av klimagassutslippene våre. 8 år, det går fort. Og etter 2030 så skal vi fortsette å kutte klimagassutslipp. Og så er det sånn i Norge at tiltakene som skal til for å kutte disse utslippene, de dreier seg ofte om å erstatte nettopp den fossile energien med fornybar energi, som bæres frem til sluttbrukeren av elektrisitet. Og jeg har med et veldig bra panel her i dag. Og jeg vil starte litt med deg, Inga Nordberg. Du leder NVEs energi- og konsesjonsavdeling. Og vi kan jo starte med et ganske elementært spørsmål. Hvilke konsekvenser ser NVE følge av disse tiltakene for klimagassutslippskutt og den omstillingen som Norge skal gjennom de neste årene? Ja, altså vi lanserte vår langsiktige kraftmarkedsanalyse for ikke så veldig lenge siden, og der peker vi jo nettopp på klimapolitikken, som er en av de viktigste driverne i endringen av kraftsystemet fremover. Og en av de viktige tingene vi ser er jo at vi en økning i forbruket. Og det er som du sier, altså der man ønsker å erstatte fossil energibruk med elektrisitet. Og så forventer vi også ny kraftkrevende industri, som også kommer til å kreve elektrisitet. Og selv om vi da forventer at vi får et betydelig bidrag fra energieffektivisering, så har vi fremskrevet veksten i forbruket de neste 20 årene, en vekst som er dobbelt så høy som det vi har sett i foregående 20 år. Nettopp. Så det er en ganske markant økning. Og det er et viktig spørsmål for konteksten som vi snakker om her. Hva med forsyningen og produksjonen? Er den tilstrekkelig for å dekke det økte behovet som vi ser? Det er jo mange valg som skal tas når det gjelder å liksom sikre produksjon, og det er mye politiske valg. I analysen vår så har vi lagt til grunn en begrenset økning frem til 2030. Og grunnen til det er at det er lange prosesser for å komme frem til ny produksjon. Det er ofte store prosjekter. Det skal planlegges godt, og det skal utredes og så videre. Og så har vi disse konsesjonsprosessene som har vært snakket om, og som har en lang historie, hvor det skal gjøres grundige vurderinger av konsekvensene. Vi skal ivareta demokratiske prosesser, allmenne hensyn, og vi skal også ivareta naturhensyn. Så det er viktig at man tar seg god nok tid til å se på disse tingene. Mm. Vi tar med resten av panelet her også. Vi kan starte med deg, Øystein. Du er leder i Hegra, eller Herøya Grønn Ammoniakk. Kan ikke du bare forklare hva driver dere med? Yes, det skal jeg gjøre, Jarand. Vi er altså et samarbeid mellom Yara, Aker Clean Hydrogen og Statkraft. Og vi går tilbake til røttene i norsk industrihistorie, egentlig, ved å ha en som ambisjon å elektrifisere ammoniakkproduksjonen på Herøya. Ammoniakk er, i tillegg til å være den viktigste innsatsfaktoren i gjødselproduksjon, så er ammoniakk også i økende grad ansett som det mest lovende utslippsfrie, karbonfrie alternativet for drivstoff til langdistanse skipsfart. Men ammoniakk er en av disse prosessene som forurenser per i dag, og utfordringen ligger i å nå bytte råstoff og gå tilbake litt i røttene, der hvor Norsk Hydro startet på
på 1920-tallet med i stedet for å bruke fossil energi til ammoniakk og gjødselproduksjon gå over til fornybar energi. Det vil være et viktig steg mot nullutslippssamfunnet både inn i landbrukssektoren men også inn i shippingsektoren. Tiltaket kommer til å fjerne fullstendig de utslippene vi har ved den ammoniakproduksjonen i dag. Det er ca. 800 000 tonn, og vi har mål om å få dette i gang i 2026. Så her er det full fart framover for å bli en av de store, nye, kraftkrevende industriene i Norge. Mm. Og Jannicke, du leder BKK. For de som ikke kjenner BKK, hvor hører dere hjemme i denne konteksten? Ja, BKK, eller Eveny, som vi nå skal hete, så er det, vi er Vestlands største fornybare energiselskap. Vi jobber med produksjon, distribusjon og forbruk av fornybar energi. Og forbrukssiden er jo spesielt interessant nå, fordi at vi lar oss motivere og inspirere og føler stort ansvar for å bidra til det grønne skiftet. Og det som vi jobber med, det er jo vi kan skape verdi i egen næring, men fornybar energi trengs for den grønne omstillingen i alle andre næringer. Slik som, sånn som du gir et eksempel på. Så det å være bidragsyter i grønn omstilling, det er det vi jobber med. Mm. Supert. Da tror jeg alle har en forståelse av hvem som er i panelet her i hvert fall. Og da kan vi jo egentlig begynne med det vanskelige spørsmålet som Mette spilte opp til. Øystein, da er jo du representanten for Norges industri. Dere har et av Norges største utslippspunkt, som du nevnte. Og utslippene skal jo kuttes. Tror du at det er sånn at vi har får klare å skaffe til veie nok fornybar energi uten at det går på bekostning, det vil det jo gjøre uansett, men at vi klarer å ta vare på både natur og demokrati? Ja, det korte svaret, sånn vi ser det, er ja. Vi mener at dette må være mulig. Vi har et enormt godt utgangspunkt i Norge med et fornybart, regulerbart, solid kraftsystem. Så har vi i tillegg veldig gode naturressurser som vi har alle muligheter for å utvikle videre på en god måte. Men så er det viktig for oss at de prosessene er gode, og det er jo litt det vi står her for å diskutere i dag, hvordan vi kan få prosesser som tar tilstrekkelig lokale hensyn, nasjonale hensyn og miljøhensyn. Mm. Jannicke, hva med deg? Og hva tenker du blir viktig i så fall for å klare det? Altså, uten tvil så er klimautfordringen vår største utfordring. Og vårt ansvar, og alle dere som sitter her, er nøkkelpersoner i å løse den utfordringen. Det som jeg kjenner veldig på, det er at vi både kan ha muligheten til og ha et ansvar til å kombinere det å ta det klimaansvaret med å skape fremtidens arbeidsplasser. Altså denne grønne omstillingen er en mulighet for AS Norge. Men vi må gripe den nå. For det er nå disse arbeidsplassene skapes, og det er nå vi kan løse klimautfordringen. Norge er et fantastisk vertsland for grønn industri. Og for grønn kraftkrevende industri. Vi har verdens beste energisystem. Men det er noen utfordringer. Og hvis jeg får lov å si litt om det. Min oppfatning er at skal den omstillingen være bærekraftig, så må vi ha velfungerende verdikjeder. Vi må ha balanse mellom tilbud og etterspørsel på kraft. Og så må vi være relevante for ny kraftkrevende industri. Og der er vi for trege. Hva er det som går for tregt? Når en næringsaktør ønsker å etablere seg i Norge, for eksempel, så må den personen vite, eller den aktøren vite, om den får fornybar kraft. Det er krevende, det er vi ikke i stand til å svare på i dag. For det vi ser, det er at vi har ikke, altså nettet blir en flaskehals mellom for produksjon og forbruk. Og det her er ikke det å skylde på noen. Dette er vi alle ansvar for, folkens. Alle vi som sitter her. Sant? Det er å få dette så raskt og effektivt at vi tiltrekker oss nye arbeidsplasser. Vi har et enormt ansvar for å fylle skoene til olje og gass. Og det må skje nå. Sant? For 100 år siden industrialiserte vi Norge med vannkraft. 50 år siden etablerte vi olje- og gassnæring i verdensklasse. Nå er vi her. Det er nå det må skje. Det er store ting. Øystein, deler du? Ja, definitivt. Jeg deler veldig synet ditt, Jannicke. Altså, jeg tror det tiåret vi står inne i nå kommer til å være veldig avgjørende for hvor er det nyetableringene kommer. Og jeg tror sånn sett at vi har et glimrende utgangspunkt, og så trenger vi å vise vei fremover, også for å tiltrekke oss nyetableringer, både av
selvfølgelig norske, godt etablerte aktører, som har, det bobler over av gode initiativer på grønne nye industriprosjekter, men også internasjonale aktører ser seg om og ser til dels på Norge som et veldig attraktivt sted å investere. Men summen av alle planene går på sett og vis ikke opp i dagens system, og da må vi ha en framskrivning og en planlegging som tar høyde for den veksten. Og sånn sett så blir det en litt sånn høna og egge situasjon, og jeg tror vi trenger en plan som legger til rette for oppskalering og videre utbygging av de naturressursene vi har. Og så vil på en måte for å få i gang den utviklingen, så trenger selvfølgelig også produksjonssiden visshet om at forbruket kommer, så her er det behov for å planlegge litt i parallell og se på dette helhetlig. Så opplever vi den forutsigbarheten fra deres investorer, eller som en aktør som dere da, som nøkkelen? Absolutt, ja. Men ok, jeg registrerer at muligheten er der, men, og det kreves tempo, men hva er problemet? Det er jo noen utfordringer, det er en grunn til at vi står og tar opp dette temaet her. Inga, jeg vet ikke, kanskje du... Ja, jeg kan jo si litt. Altså, det er jo, vi har jo mange ønsker i samfunnet, og vår rolle her er jo på en måte å se og få alle disse hensynene opp, og gjøre en helhetlig vurdering av det, sånn at du får en samfunnsmessig, rasjonell utvikling. Og et tempo er jo et ønske som vi forstår. Og vi ser jo også at nettutvikling nå kanskje er en flaskehals i utviklingen i det grønne skiftet. Og det er to grunner til det. Det ene er at vi har et modent nett som er modent for utskiftning i store deler av landet. Og i tillegg så er det denne elektrifiseringen da, som man ønsker å få til så raskt som mulig. Og da er det om å gjøre å ikke gå fortere enn at vi faktisk får tatt de gode vurderingene og får fram de gode beslutningene. Så, og det er en sånn dilemma vi står oppe i som samfunn. Og det er NVE som bringer fram liksom helheten i disse vurderingene opp til god drøfting, sånn at vi også får gode politiske beslutninger på godt faktagrunnlag. Da. Merker dere det også, Annika, at hvis ikke prosessen er gjort ordentlig, så kan det... falle tilbake. Altså det er klart, det, og det som mange har vært inne på i dag, det er et dilemma mellom naturinngrep og det å løse klimautfordringen. Og den balansen må vi håndtere på en klok og god måte. Og det har vi jobbet med, vår næring jobbet med i 100 år. Men skal vi drive næringsutvikling, så vil det ha et fotavtrykk. Sant? Og så er det vår oppgave. Jeg blir helt ydmyk når jeg ser alle som sitter her. Det er jo vi som skal løse dette her. Så er det, altså, vi må balansere det på en god måte. Og det er vår oppgave. Så tror jo jeg, eller hvis jeg får lov å ønske meg en utfordring, så er jo det de enkle konsesjonsprosessene, de kan gå fort. Altså hvis det er ting vi visuelt sett ikke ser. Sant? Men vi ser jo nå at bare det å få tillit en saksbehandler kan ta veldig lang tid. Og så har jeg stor forståelse for dilemmaet. Men det er disse tingene vi sammen må løse. Kan vi lage forenklede prosesser? Kan vi jobbe fortere, da, men ha også mer kvalitet? For faren er at vi mister arbeidsplasser, og vi mister tempo i det grønne skiftet. Mm. Kommentar? Ja, jeg tenkte at vi jobber jo veldig med å få disse prosessene så raske som mulig, og disse prosessene her handler jo veldig ofte om et samspill mellom aktørene, som også myndighet og søkere på konsesjoner og sånn. Så det å få til et bedre samarbeid, sånn at det går så effektivt som mulig, det jobber vi hardt med å få til. Mm. Og så har jo vi masse å gjøre i eget bo, uten tvil. Så det er ikke det å si at det ene er mot det andre, men det er sammen må vi få til. Vi må ha et felles mål, og det er redde klimaet og skape nye arbeidsplasser. Øystein, vær så god. Jeg kan bare dele en refleksjon rundt på en måte, altså si, behovet for god lokal forankring, nasjonal forankring, rundt at nå trenger vi et taktskifte, nå trenger vi å sette fokus på videreutvikling av det gode systemet vi har. Vi skal vel erkjenne at på en måte, man kanskje har trådt feil noe i de foregående prosessene rundt vindkraft, for eksempel. Jeg tror det er viktig å ramme inn den fortellingen på en måte som går på nettopp at det er behov for altså videreutvikling av energisystemet er næringsutvikling i Norge, og det må også ligge igjen både lokalt og nasjonalt, ligger igjen et verdier og verdiskapning som følge av den utviklingen vi skal gjennom.
Så det tror jeg er viktig for måtte, den aksepten i å øke takten fremover nå. Og det, så jeg forstår deg, Annike, så må du si at næringsutvikling i Norge er også viktig for dere i BKK. Selvfølgelig. Vi har et felles ansvar, alle som er i dette rommet, til å skape fremtidens arbeidsplasser. Og vi, nå er vi her som fornybar næring, sant? Og vår oppgave er å få fart på alt det nye. Og da må vi ha ressurser, vi må ha ambisjoner. Sant? Og det er jo det vi har sett for 100 år siden, for 50 år siden, nå, som vi nå trenger nå. Det er djerve politiske ambisjoner, og så oss som leverer på det. Og det er klart det er mange dilemmaer i dette her, sant? Hva bruker vi kraften til? Bruker vi den til næringsutvikling på land, eller bruker vi den til andre ting? Det er mange... Og der gikk klokka ut, men jeg tror ikke dette temaet er ferdig diskutert. Og vi oppfatter vel at fokus er på tempo, samtidig så erkjenner vi at det er kvalitet. Tempo og kvalitet. Fordi det er jo noen lovpålagte prosesser som tar en viss tid, så da for å få til begge deler så må vi i hvert fall da starte tidlig. Og jobbe godt sammen og snakke godt sammen for at det skal fungere. Så tror jeg vi bare sier takk for oss.